hvem vi er. Vi er Madaha Trading fra Guangzhou of China. Vårt firma ble etablert i 2019. Hva vi har? Våre viktigste produkter er ekte øyevipper. Siberian Mink Pels øyevipper. Øyenvipper for hestehår. Fondation. Sminkeøyenskygge. Vi leverer også emballasjen til private labelsaken. Og tjenestene til gratis design av logoer for sminkeprodukter. Ordre og ordenbestilling fra alle kunder. Vi har et profesjonelt FoU-team for råvaren vår. Og det profesjonelle designerteamet for alle kunder. Vi tilbyr dropshipping-tjenester med luft og sjø. Alle våre kunder. Vårt internasjonale autoritetssertifikat. Intertek Reagens VHC, Byrå Veritas, DUNS registrert. Vi ønsker langsiktig samarbeid med alle internasjonale kunder. Madaha Trading, naturlig, enkelt og profesjonelt.